episodene vi har vært i på en ganske sånn grunnleggende måte. Jeg har husker jeg var involvert i en feilmedisinering ganske kort tid etter at jeg var begynt på barneavdelingen, og jeg kan enda bli litt grann sånn skjelven når jeg tenker på det. Det gikk bra, men det var ekstremt opprørende for meg og for pasienten og for alle, og jeg brukte liksom et halvt år på å komme meg etter den hendelsen. For å være sikker på at det var barnlege jeg ville være. Og dere kjenner jo til begrepet second victims, potensielle konsekvenser av involvering i alvorlige hendelser. Vi kan bli sure fordi vi er stresset. Vi kan bli engstelige, vi kan bli deprimert, vi kan bli en dårlig partner, og vi kan bli dårlige foreldre til våre barn. Sykemeldt, alvorlig posttraumatisk stress, altså vi rett og slett ikke klarer å gjøre jobben neste gang vi kommer i en tilsvarende situasjon. Og vi vet jo også dessverre at helsepersonell og leger er overrepresentert når det kommer til selvmord. Du kan ta neste, Elisabeth. Og det som da faktisk også er at vi har denne sterke tradisjonen, men det har begynt å komme ganske mye litteratur på at det å lære utelukkende av feil, det har egentlig en ganske sånn moderat effekt. Og vi er i et system hvor vi kan fort havne i en negativitetskultur, hvor vi har fokus på feil, risiko, avvik, tredje avmeldinger, og så videre. Det kan være vanskelig å etablere en god psykologisk trygghet for at det skal være trygt å si frem at man har feil, ta det opp på morgenmøtene på en ordentlig måte uten at det blir en blame-situasjon, og så videre. Så er det sånn at ved å utelukkende ha fokus på feil og negativ avvik, så går vi faktisk glipp av det som går bra, for det er veldig, veldig mye som går bra. Og dyrestudier har vist oss at det å trigge positive erfaringer, det bedrer cerebral prosessering, og det bedrer også fremtidige prestasjoner. De av dere som er vant til å trene med dyr, jeg har drevet både med hund og hest, og har jo sett den enorme endringen som har vært i tilnærming til trening av dyr, og for så vidt også barneoppdragelse, jeg har jo skrevet en artikkel om en gang, at man har gått fra å ha et veldig negativt fokus til å drive med positiv forsterkning. Og på den måten så kommer man fortere til målet. I helsevesenet så har vi en liten tradisjon for å gjøre dypvannsdykk i det som faktisk går bra. Da kan ta neste. På bildet her så ser dere vår kollega Adrian Plunkett. Han er barnelege, barneintensivist på Birmingham Children's Hospital, som er et av de største barnesykehusene i England. Han var alvorlig syk, og etter at han kom ut av sykehuset etter å ha overlevd dette, så hadde han et sterkt behov for å takke en lege som han mente var veldig vesentlig for at alt rundt han hadde gått så bra. Det var en kollega som han opplevde som positivt, han anerkjente teamet, han fikk dem til å jobbe sammen, han var vennlig mot alle, han involverte pasienten og var på mange måter det vi alle egentlig ønsker å være. Han satte seg ned og skrev et brev til han, og tenkte ikke for så vidt noe mer over det. Så gikk det en tid, og han fikk møtte tilfeldigvis denne kollegaen på en konferanse, og så sier han, åh, fikk du brevet jeg sendte deg? Kollegaen så ut som en spørsmålstegn, det hadde han aldri hørt om. Og det satte i gang en refleksjon hos dem i forhold til, ok, hadde dette her vært en klage, så vet jo alle at vedkommende mest sannsynlig har blitt presentert den klagen. Det er noe vi dessverre må gjøre av og til. Det er å ta medarbeideren vår inn på kontoret og presentere de for klager fra pasienter. Men dette takkebrevet var han altså aldri blitt presentert. Det var opphavet til det som nå kalles en social movement, som kalles Learning from Excellence. Learning from Excellence har en veldig god nettside. Jeg vil anbefale dere å gå inn der. Dette som jeg presenterer nå, det er shareware. Det er blåkopi av en bevegelse som har startet på de britiske øyer, og som nå har spredt seg over store eller mange andre steder også. Og dette er mitt forsøk på å få dette til å spre seg også i Norge. Hovedmålsettingen i Learning from Excellence var to treasure and appreciate everyday success rather than taking them for granted. Samle kunnskap om pasientsikkerhet knyttet opp til utmerket arbeid, og lage et system for positiv feedback etter utmerket håndtering og medarbeiderskap. Blitt en liten skrivefeil her i farta. For det neste. De gjorde en studie hvor de hadde som mål å identifisere og lære av medarbeiderrapporterte utmerkede hendelser for å bedre arbeidsmiljøet gjennom positiv feedback. Dette startet i april 2014, og det de fant var at
ved å lære av utmerkte hendelser, så var det en great way of improving team morale and celebrating the great work we do in PICU, altså in Pediatric Intensive Care Unit. Og som dere ser, så var det relativt få nominasjoner i starten, men det vokste seg etter hvert større og større. Dette er en veldig fin bakgrunn, og referansen har dere på slidet her. Du kan ta neste, Elisabeth. Dette her er et veldig enkelt rapporteringssystem. Noe som er helt sentralt, det er at det er medarbeiderdrevet. Det er vår evne til å catche kollegaene våre i det som var råd. Og det var det de gjorde. Så de bestemte det opp til den enkelte å definere hva som var excellent. Man sender en nominasjon, man får en bekreftelse på at den nominasjonen har kommet frem, og den som også fikk nominasjonen, fikk en e-post med innhold i nominasjonen. Altså, de ble gjort kjent med at de var nominert. Så gjorde de altså en systematisk gjennomgang, akkurat sånn som vi gjør med avvikene og hendelsesgjennomgangene våre, hvor de leite etter hva og hvorfor var dette bra. Altså, man gikk dypere enn å bare si bra jobba. Man prøvde å se på hva var det Elisabeth gjorde som var så innmari bra. Er det noe vi andre kan lære av dette? De hadde en refleksjonsgruppe hvor de brukte denne metodologien som jeg er sikker på noen av dere kjenner, som heter Appreciative Inquiry Methodology, som jo faktisk går på å fokusere på alt vi har fremfor alt vi ikke har. Det er veldig fort å havne i den grøfta til høyre på den kartonen her, hvor man bare snakker om alt vi ikke får til og alt vi gjør gærent, i stedet for å se på hva er det vi faktisk får til. Neste slide, takk. Det som denne metodikken har nå spredt seg, og det kommer ganske mye publikasjoner. Og det er også tatt mye mer ned i helt konkrete forbedringsarbeid som har med mer sånn konkrete medisinske forhold. For eksempel det å forskrive antibiotika korrekt. De hadde et problem, det var også på barneintensiven i Birmingham, hvor de hadde et problem, men de hadde stadigvæk avvik i forhold til at antibiotika ble forskrevet feil. Og i stedet for å gå og nagge på alle de som hele tiden gjorde feil og trekke frem på hvert eneste morgenmøte hva som var feil, så analyserte de hva var det de gjorde, de som alltid fikk det til, og så lærte de det, så trakk de læringspunkter ut av det og førte det tilbake til staben. Det førte til at andelen korrekt antibiotikaforskrivning økte signifikant. Det er implementert på store nyfødtavdelinger, og så bare satt med en referanse til det for å liksom varieres, vise dere bredden i det. Og det er også innført nå på Royal London, som jo er et av Londons travleste sykehus i akuttmottaket der. Der har vi, mannen min har jobbet der et år, så der har jeg selv vært. Det er et svært kaotisk sykehus på østkanten av London. Og som dere ser, de har kalt det Greatix. Det er litt artig fordi at det avvikssystemet i UK heter Datix, så de har døpt om til Greatix. Og i løpet av de første månedene så kom det 76 Greatix-nominasjoner. Det var både leger og sykepleiere som nominerte. De ulike eksemplene på hva som ble trukket fram her, det er vanskelig å se, men det er lett å finne den publikasjonen. Det gikk på at man for eksempel, en overlege ble nominert fordi at vedkommende kommer inn i kaotiske situasjoner, bidrar til ro, bidrar til å spille de andre gode, bidrar til det gode psykologiske klimaet rundt pasienten. En annen nominasjon går på at man alltid er utrolig involverende og vennlig mot resten av teamet, som gjør at teamet føler seg trygg og dermed også kan gjøre en god jobb rundt pasienten. Og det vet vi jo at det å være vennlig, det å ha en god oppførsel, det har med pasientsikkerhet å gjøre. Fordi at er vi ubehøvla, så gjør vi de rundt oss nervøse, og da presterer man dårligere. 93% støtta hypotesen om at Learning from Excellence bidro til økt staff morale, og 87% på Royal London mente at det bidro til økt kvalitet i pasientbehandlinga. Så det er ganske spennende resultater. Neste slide. Dette har også hatt en effekt på hvordan de har tenkt pasientsikkerhetsprogrammet i UK. Mange av dere er sikkert kjent med Safety 1 og Safety 2. Safety 1 var jo en veldig sånn typisk reaktiv pasienttilnærming, hvor man ser på at definerer sikkerhet som at så mange, altså
færrest mulig feil er liksom definisjonen på sikkerhet, og den er ikke noe kontroversiell. Men at man da har en reaktiv tilnærming til å analysere feil, og man ser på staben sin som et potensiale for noen som gjør feil, fordi at det er menneskelig å gjøre feil. Mens i Safety 2 så har man lagt om og er mer opptatt av å identifisere vellykka hendelser og implementere endring i praksis på bakgrunn av disse. Og man ser på bunnlinja og alle helsearbeiderne, alle medarbeiderne våre, som en stor ressurs som også evner å se kompleksiteten i det vi gjør. Da kan du ta neste. Og noen av dere som er interessert i fotball har vel hørt om Sir Alex Ferguson, og han har sagt «The two most powerful words in English language are well done». Ok, neste. Dette her var bakgrunnen for at når jeg hørte Adrian snakke om Learning from Excellence på en podcast i 2016, så tenkte jeg bare, åh, dette hørte spennende ut. Og det har blitt opptakten til det som jeg har kalt Råbra. Det er altså da et verktøy for å fokusere og lære og forbedre ut fra gode prestasjoner. Og på den måten bidra til bedre pasientsikkerhet og bedre arbeidsglede. Sånn at dette er forsiden på de nominasjonskortene vi har laget. Når la du sist merke til og var involvert i en hendelse der du selv, din eller din kollega løste oppgaven på en råbra måte? Du definerer selv hva du synes er råbra. Neste. Det er et enkelt nominasjonssystem som både kan gjøres manuelt, på kort eller elektronisk. Vi har både fått laget en e-postadresse, vi har fått laget et elektronisk Google Sheet, og vi har disse her kortene som er tilgjengelige i avdelingen. Og dette er blåkopi, selvfølgelig etter tillatelse, fra en engelsk mal. Hvem gjorde noe råbra? Hva gikk råbra og hvorfor? Hva kan vi lære av dette? Hvilke endringer kan bidra til at dette skjer oftere? Og til slutt, hvis det er greit å bli kontaktet om denne hendelsen, så skriv navn og e-postadresse her. Man får, du kan ta neste, Elisabeth. Jeg skal si litt etterpå om dette her med anonymitet og ikke, men det som kan rapporteres, det er rett og slett det vi synes er råbra. Og jeg er sikker på at hvis dere setter dere og tenker litt på jobbhverdagen deres, så vil dere garantert huske noe dere ikke synes var råbra, men hvis dere prøver å tenke på noe som bare var dasken, det der var råbra. Og er det noe vi kan, hadde ikke det der fortjent en nominasjon, så skal jeg vedde på at dere kommer på ganske mange hendelser, men det handler om å ha på disse brillene. Det kan være et råbra mottak eller arbeid i en stressende situasjon. Det var egentlig opptakten til at jeg satte dette her i gang nå. Det var i fjor sommer, jeg kom på jobb, og så sier Lene, en av kollegaene mine, at den der mottaket vi hadde i går, det var utrolig bra. Og da tenker jeg bare, yes, hva var det dere gjorde i organiseringen av det mottaket her som var så bra? Det kan være råbra ledelse av et møte. Noen møter har jo en negativ klang. Det kan være vanskelige møter, det kan være seksjonsmøter, det kan være pressemøter, og så har man rett og slett en møteleder som gjør en utmerket jobb, og man tenker at det der burde vi kunne lære av. Det kan være en råbra kommunikasjon, råbra løsning av en stressende dag, et råbra medarbeiderskap. Er det sånn at noen, når noen kommer på jobb, så tenker du bare, åh, jeg får sånn energi av å være sammen med den personen? Kanskje en fortjener en nominasjon? En hyggelig klapp på skuldra. Og så kan andre bli inspirert av den personen til å lære at er man litt mer sånn, så kommer man inn i den positive spiralen. Eller det kan være et råbra samarbeid med en annen avdeling. Man opplever at samarbeidet med røntgen var kjempebra. De strakk seg langt for å gi en god tjeneste på tiden. De var utrolig vennlige. Det her er noe man tenker var råbra. Kan du ta neste? Så det som skjer er at når man har fått en nominasjon, så får man en tilbakemelding hvor det står at gratulerer, den kollega synes du er råbra. Og det så står det på kortet hva kollegaen har rapportert. Sånn som, ja, da ser dere sikkert ikke dette her, men man skriver rett og slett inn på kortet hva som har kommet frem i nominasjonen. Og der man får en privat tilbakemelding på at man er nominert. Så det er ikke sånn at alle får vite at nå har Siri fått 10 nominasjoner og Elisabeth har fått ingen eller motsatt. Det er sånn at når Siri får en nominasjon, så får hun vite det. Så kan hun bestemme selv om hun vil dele det med de andre. Og det kan også gå til team. Det kan være den gjengen som var på jobb i går når det var helt kaotisk og travelt. Når de dro hjem, så var det orden og ro og alle var i godt humør. Det kan være et team som får en sånn nominasjon. Og så kan du ta neste.
Og så får også den som har sendt nominasjonen en takk for at faktisk man har hatt på seg de brillene og tatt seg bryet og se det ved kollegaen som var råbra. Et eksempel på neste slide. Og det et eksempel som jeg synes egentlig viser veldig godt hvordan dette kan virke. Hvis vi starter øverst, så det altså en sykepleier. Det her jo en reell situasjon som vi hadde hos oss. Vi hadde en situasjon inne på et pasientrom med en veldig agitert pappa. Så dere kjenner jo det av og til, så skjer det hendelser som gjør at det blir en stemning i rommet som ikke bra for noen. Og en av våre veldig erfarne flinke sykepleiere løste den samtalen med den pappaen på en sånn utrolig elegant måte. Som vi alle hadde noe å lære av hva Unni gjorde akkurat der og da. Det blir observert. Hun får en nominasjon. Hun får selvfølgelig en bekreftelse på det, og den som nominerer får tilbakemelding om at nominasjonen har kommet frem. Og så setter vi oss sammen og bruker den situasjonen, snakker med Unni, får litt mer kjøtt på beinet, også fra den som har nominert, til å lage for eksempel en prosedyre eller noen tips til hvordan man kan løse en vanskelig foreldresituasjon. Neste. Så har vi også laget takkekort i tilfelle, for vi har ikke fått noen nominasjoner fra andre avdelinger enda, men det kommer nok. Vi får, i tilfelle vi får nominasjon på andre avdelinger, så vi kan sende til dem, og da legger vi ved kortet og sier at vi oppfordrer dem til å gjøre en analyse av det som er fremhøyd så råbra, og se om de kan bruke det aktivt internt i læring eller kvalitetsforbedringsarbeid. Neste. Så det sånn, hvordan skal vi bruke disse tilbakemeldingene? Og mye har jeg jo sagt allerede. Men det jo for å motivere medarbeiderne til å jakte det positive, og ikke bare gå og negge på alt vi ikke har og alt vi ikke synes bra. Inspirere hverandre. Jeg ser jo allerede den korte tiden det har vært i gang hos oss, så ser vi jo at de som har fått nominasjoner blir utrolig glad. Og jeg tenker at det at noen blir veldig glad, det faktisk veldig, veldig hyggelig å se. Man må skape feiringer, og man skal selvfølgelig også bruke dette aktivt til å endre prosedyrer og rutiner. Vi har laget en tverrfaglig gruppe som vi har satt sammen etter at vi har vært i hele personalgruppa og presentert, og bedt om råd til hvem bør sitte i en sånn tverrfaglig gruppe. Så de har kommet frem til at hos oss på Nyfødt Intensiv og i BUA så har vi gruppa består av seksjonsleder, verneombud, tillitsvalgt, en LIS-lege, en sykepleier som ikke har noen spesiell rolle i avdelingen, kvalitetsrådgiveren vår, og så ville de også ha en ekstern, så vi har pasientsikkerhetskoordinatoren inne. Og det er ganske interessant, for det kom jo frem fordi at når vi har vært rundt og presentert dette inn til hele personalgruppa, så spør vi også om hva det som skal til for at vi ikke får dette her til. Og folk jo veldig redde for å skille seg ut, de redde for jantelov, de redde for trynefaktor, og man glemmer litt grann at det her handler egentlig om at det medarbeiderne som nominerer hverandre, det ikke vi lederne som går og deler ut nominasjoner. Det helt vesentlig. Og så de veldig opptatt av å selvfølgelig få høre hva som kommer frem, og det jo hele vesentlig, så vi bruker ulike typer settinger til å formidle tilbake til personalgruppa hva som har kommet inn på nominasjonene. Neste. Det viktig i alt kvalitetsarbeid å få en pekepinn og noen målinger på hva man gjør, og dette her også målinger som vi har satt opp i samarbeid med personalgruppa. Antall nominasjoner, antall endre prosedyrer, resultat på enkeltspørsmål på forbedringsundersøkelsene, enkle punktundersøkelser. Neste. Og det jo dette her, ikke sant? Vi er vant til å tenke vi må ha evidens for å vite hva slags medisinsk behandling pasientene skal få. Vi må drive god forskning, som jeg vet det drives mye av i Helse Møre og Romsdal, for å vite nøyaktig hva slags pasientbehandling vi skal gi. Men vi trenger også kvalitetsarbeid og forbedringsarbeid for å se hvordan vi kan gi pasientene den utredningen og behandlingen på mest mulig riktig måte, på riktig tid og i tråd med pasientens ønske. Og nøkling til suksess for begge de her delene og pasientsikkerheten, tenker jeg det ligger i et godt arbeidsmiljø. Og dette et verktøy som også har en stor effekt på arbeidsmiljøet. Neste, nå straks ferdig. Erfaringene våre til nå, det at det viktig å ta seg tid til å involvere. Altså det å bli bedt om å gjøre noen ting.
det er sjelden noe som er så veldig effektivt, men å skape litt engasjement og god involvering. Vi har veldig solid forankring her hos oss, både på avdeling, klinikk og sykehusnivå faktisk. I vår strategiplan i UNNO så har de besluttet at dette er noe de skal satse på videre. Det er viktig at hele personalgruppen involveres, for det her altså det gjelder alle som jobber sammen. Det gjelder de som jobber på kjøkkenet, det gjelder sekretærene, det gjelder sykepleierne, det gjelder legene, det gjelder avdelingsoverlegene, klinikksjefen, hele kavaleriet. Og så er det veldig lurt å bruke litt tid til å diskutere med personalgruppen hvorfor dette her ikke kommer til å gå. For det har blitt gitt veldig gode rom for å snakke om de litt kinkige samtalene. Eller de der litt negative kulturtrekkene. Hos oss så har vi faktisk fått en del nominasjoner på etter kort tid, og det vi jo da gjør er at vi kategoriserer dem. Det har vært i forhold til råbra kommunikasjon, det har vært flinke sykepleiere som har tatt initiativ til å lage en sånn superfin hjerteperm, de ble nominert av flere. Det har vært en veldig god organisering av en avslutning for eksempel, og det har vært en veldig god innstilling og spår til innstilling. Og det er både leger og sykepleiere og andre som har anerkjent kollegaene sine. Neste. Så dette er ganske nytt da, i meg bekjent i Norge, så vi ønsker oss flere med. Dette her er Shareware. Jeg snakket med Adrian, han synes det er kjempegøy at det har spredt seg, at det forhåpentligvis også kan spre seg litt i Norge. Det har spredt seg i Nederland, Australia. Og der kom det opp en sånn der. Og alle som vil være med på dette her er hjertelig velkommen til å bruke det vi har lagd, og bruke oss også som sparringspartnere. Og målet mitt er jo at vi skal prøve å ha en slags social movement og lage et læringsnettverk på tvers. Lage oss en erfaringskonferanse og litt publikasjoner. Og liksom ta dette her med i tillegg til avvikene våre. For det skal vi også selvfølgelig fortsette å gjøre. Så da kan du ta siste slide. Så med det så er det egentlig en sånn, ja, forhåpentligvis en liten teaser på noe som kanskje noen av dere har lyst til å være med på. Og det hadde vært utrolig morsomt om vi hadde fått med et gjeng fra dere. Det har vært veldig god mottagelse. Jeg står og ser på en tavle nå. Jeg tror jeg har 11 invitasjoner herfra og derfra. Skal til Ahus barne- og ungdomsklinikken på Ahus i morgen. Og en del internt i UNN og helsedirektoratet, en podcast og Smøla kommune og Alta kommune. Så det er jo det som er litt gøy at det her, ja, det er ganske enkelt. Og ikke sånn, det er ikke dukmapp akkurat. Så. Med det så tror jeg skal si takk for tiden og åpne opp for spørsmål eller kommentarer hvis vi har tid. Tusen takk, Marianne. Jeg har jo hatt gleden av å høre på det nå flere ganger, og jeg feller jo litt hardere for hver gang. Jeg tror det er den positiviteten og det engasjementet du kan skape da, blant medarbeidere er så bra og grunnleggende. Da. Og det gikk på det som vi hadde tidligere i dag med psykologisk trygghet. Da. Hva det har å si for et arbeidsmiljø og det arbeidet vi driver med. Og her ser vi i chatten råbra, spennende, og jeg kan jo ikke underskrive mer enn det du sier, Siri. Altså, som lege i bunnen, så synes jeg også at det er utrolig gøy at, for min erfaring har jo vært at det er sykepleierne som har vært gode på å gi de positive tilbakemeldingene, mens leger, i hvert fall i min oppvekst, har i stor grad bare fokusert på det som er negativt. Og jeg er helt enig med deg, den her boosten, når du en dag har, både for den som gir, men selvfølgelig for den som tar imot en positiv kommentar, det gjør at du gjør det veldig mye bedre på en helt annen måte. Og så blir jo spørsmålet fra meg som klinikksjef, da, hvordan tar vi dette videre i vår klinikk? Og det er jo ikke sant, altså, du har det jo innad i en avdeling, og den avdelingen heier vi veldig på, og at dere får det til. Men så sa du noe om at hvis det er noen som har veldig mye støy, kan alle som ikke snakker slå av lyden, for det ble veldig mye støy her. Sånn tusling med papirer og sånt nå.
Nei, altså, for jeg tenker at i en sånn avdeling så får man det til, og så tror jo jeg på det som du sier, at man også må på en måte, for å få til den teamfølelsen, og nå vi jo i en stor klinikk hvor vi har veldig mange og store fagområder, og jeg kjenner litt på hvordan skal vi klare å ta med oss det videre, det som dere har inspirert. Så jeg åpner jo, ikke sant, jeg ser veldig mange som har skrevet her, altså inspirerende å høre om råbra, veldig kjekt og spennende, og medisinsk skal ut og orientere ansatte og motivere for at vi skal starte opp råbra. Så tenker jeg at det hadde jo vært litt gøy om vi hadde startet råbra på klinikknivå også da, ikke sant? Altså, Kan du si, vi har også, vi har jo også ambisjoner om å ha det på klinikknivå, sånn at så der har vi startet i forhold til å rett og slett ta det inn i klinikkledermøtene, KVAM-utvalget, altså bruke de strukturene som og så finne 3%-erne våre, de som tenner litt på dette her. For man må ha noen sånne agenter ute. Dere har ikke tatt med ungdomsråd, altså jeg bare spør. Nei, de har faktisk ikke vært med på akkurat dette. Det er jo et veldig, det skriver jeg på blokka, for det er jo et veldig godt tips og råd å involvere dem. Mm. Involvere brukerne generelt, og for dere som har det på avdelingsnivå, så det å ha med ungdomsrådet vil jo være nyttig, tror jeg, og kanskje pårørende gruppen på nyfødt intensiv eller sånt. Så i hvert fall diskutere det, tenker jeg da. Det har vært oppe i diskusjonene i gruppene. Det med å ha det åpnet for pasienter, og noen steder i England så er det også åpent for pasienter, ikke alle steder, så det varierer litt. Hva er risikoen? Altså, tenker du at da vil det være færre, eller hva tenker du? Jeg er jo veldig opptatt av at jeg ville veldig gjerne hatt det åpent for pasienter også, men altså, gjengen min på nyfødt intensiv, de var skeptiske til at det skulle bli en sånn, de er så redde for at noen skal få mange kort, og noen skal få ingen kort. De var veldig redde for at kanskje ikke pasientene ville forstå det der at man skal forbi, det handler om noe mye mer enn likes og dislikes. Ja, for det skal ikke sant, ellers kan det jo oppfattes som trakassering eller nesten. Og det var vel du, Siri, som sa det i går, eller en i ditt lederteam som sa det veldig fint i går. Dette her er jo et fint verktøy til å, altså man tenker først at det er bare de her folka som er blide og springer rundt og er så positive bestandig som skal få det der. Men saken er jo at det er jo medarbeiderne som skal nominere, sånn at og det er jo, har du en introvert arbeidshest som alltid gjør jobben og alltid opptrer respektfullt og fint, så er jo dette en utmerket måte til å nominere vedkommende. For det er kanskje den vi ikke henvender oss til. For det er ikke den som åpner opp for at vi kanskje altså, kommuniserer det direkte, mens når vi kan gi et kort. For jeg tenker at, så det her er en måte å løfte fram akkurat den personen på, tenker jeg. Og det som, i forhold til det, hvordan vi starter opp, Elisabeth, for jeg har jo snakket litt med Marianne om det også. Hvor ble det forankret hen først, og hvordan gjorde dere det på en måte? Så tenker jeg at det her var jo første startskuddet på en måte, det å ha det oppe i klinikkledersamling. Og ha det på agendaen, og så tenker jeg at det som her er kanskje det at noen egentlig starter opp sånn at det på en måte sprer seg litt grann, og så kan vi jo ha som et mål at hele klinikken, for jeg tror at hvis vi starter opp en plass, om det så på en seksjon, så er det på en måte noe som vil spre seg da. Jeg tror det blir litt sånn heia, heia, hvem som blir først. Nå har allerede flere skrevet i chatten her at de ønsker å starte opp helst i morgen. Ikke sant? Altså, det er jo litt, altså det er veldig gøy. Det du sa, Marianne, også var at dere hadde mange, i løpet av 3 uker så kom det mange, men dere har fortsatt ikke hatt noen nominasjoner av andre. Nei, og det tror jeg bare rett og slett, for det, vi har ikke, det tar jo tid å endre disse tingene, og tålmodighet er noe jeg til og med jeg har lært meg etter hvert med årene. Vi har kjent hverandre mange år, Elisabeth, så vi er like unge og utålmodige begge to for 25 år siden når vi møttes første gangen. Men dette her kommer til å ta tid, og det kommer til å svinge, og det kommer til å være litt sånn, ja. Så det er derfor jeg tenker at, og jeg tenker at det må vi tåle. Ja. Det må vi bare stå i, og så er det viktig at vi som ledere løfter frem nominasjoner også inn i ledermøtene. I Birmingham, på barneklinikken i Birmingham, så for eksempel klinikksjefen der nevner alltid, hun, for det første så følger hun veldig aktivt med på nominasjonene, gir også tilbakemelding på noen hun synes liksom skal ha det, og tar det alltid aktivt inn i ledermøtene.
Fordi at det mange av de tingene som kommer frem i nominasjonene som faktisk nyttig for andre å høre om, selv om som ikke direkte relatert til fag, men det kan være relatert til initiativ eller holdninger eller så videre.